Frambu er et landsdekkende kompetansesenter for sjeldne funksjonshemninger. Et statlig finansiert supplement til det ordinære hjelpeapparatet. Frambu er en møteplass for familier og fagpersoner. Frambus tilbud er like mye til voksne som til barn. Frambu for meg betyr veldig mye, for der får jeg treffe fagfolk, og jeg får treffe andre familier som har samme problem. I møte mellom fagpersoner og brukere, som kan være representert med hele familien, foreldre, søsken og besteforeldre, skapes muligheter og utvikles kompetanse. Når man får en sjelden sykdom, er det jo ikke alltid at sykdommen arter seg likt. Fordelen med Frambu er at man får en stor erfaring med sjeldne tilstander. Det å ha en sjelden sykdom medfører at man får mange problemer som går utover det rent medisinske. Det er viktig å treffe andre i samme situasjon, og Frambus siktemål har bestandig vært at man skulle lære av pasienter i forskjellig fase, eller familier i forskjellig fase når det gjelder sykdommen. Det å leve med i et livsløpsperspektiv blir en veldig viktig del av det å møtes på Frambu. Jeg er assistent på en barneskole for en elev. Det er ikke så veldig mange med funksjonshemming, så det er veldig kjekt å komme på en plass der det er mange som jobber med unger med funksjonshemminger, så vi kan utveksle erfaringer og få nye tips og litt veiledning og gode råd fra fagpersoner. Fagpersoner fra Frambu kan, når det er behov for det, reise til brukerens hjemkommune for å møte hjelpeapparatet, slik at alle involverte kan få den samme informasjon og delta i erfaringsutveksling. Det er ikke vårt system, og vi må forstå hans for å gjøre oss forstått i hans verden. Og dere som kjenner han fra han var liten vet sikkert mye mer om hvordan han tenker og reagerer enn folk som kommer senere inn i hans liv. Litt utover dagen, kanskje litt på eftermiddagen, og så kommer det kanskje litt en kveld. Der var han. Der! Mm. Det var det lille der, som vi overhovedet ikke tenkte over, som sikkert er. I anledningstjenesten så har vi stor nytte av Frambu sin kunnskap om sjeldne diagnoser. Og i tillegg så har en også et stort faglig nettverk, både innenlands og utenlands, som er veldig vesentlig for oss å vite om. I saker rundt enkeltbrukere, der både første- og andrelinjetjenesten er inne, er det veldig viktig at Frambu sine ansatte kommer ut og er med i drøftingsmøter. Det fører til at Frambu bidrar til en kompetanseoppbygging lokalt, samtidig som ansatte på Frambu får informasjon og kunnskap om lokale forhold. Bearbeidelse av den informasjonen brukerne gir oss, styrket med litteratursøk, danner grunnlaget for utviklingsarbeidet på Frambu. Målsetningen er å formidle oppdatert sjelden kunnskap til nytte for brukerne og hjelpeapparatet. For oss på sykehusene og i habiliteringstjenesten er Frambus informasjonsmateriell nyttig for videreformidling. Det gir en god og kort og enkel orientering både til fagfolk og til familiene. Frambu har også et eget nettsted som vi anbefaler både familiene og de fagpersonene som er rundt dem. Her finner man også enkel diagnoseinformasjon, nyheter og lenker til mer avanserte databaser, og også informasjon om kurs og andre tilbud. Jeg vil også nevne fagdager som arrangeres i tilslutning til mange av kursene på Frambu. De er svært nyttige for mange forskjellige fagpersoner som er direkte involvert i arbeid omkring enkeltpasienter med sjeldne diagnoser.